tallene. Ja, men jeg finner det ikke her. Nei, men det er her, det er ikke din feil også, det er bare jeg du leser der. Det, de tallene stemmer ikke overens med det jeg har her. Nei, for det her er jo fra fjor. Vi sjekker opp. Det er flott! Da kom det mer kaffe. Ja, da er neste punkt på dagsorden. Hei, mamma! Å, hei, Marianne! Du, det passer litt dårlig nå, for nå er du vi... Du sa jo at jeg kunne komme når som helst, så lenge det var viktig. Hei, alle sammen, forresten! Hei, hei! Du blir bare penere og penere, du, Marianne. Takk for det, Helge. Har andre sider også, da, vet du. Mye rart inni her også. Hva er det du har på deg? Ikke bry deg om det. Hva er det som er så viktig? Jeg trenger nøkkelen til hytta. Nå? Ja, vi må jo nesten dra nå, ellers så blir det for sent, så langt det er å kjøre. Ja, men hvem er det som skal kjøre? Jan. Jan? Ja, du kjenner han ikke, han går i klassen over meg. Ja, hvem andre er det som skal være med da? Det er bare oss to. Bare dere to? Ja. Ja, men jeg kjenner jo ikke... Jan er verdens koseligste gutt, mamma. Faren hans er prest. Ja, er ikke prestsønner de verste da? I dameromaner, ja, mamma. Ja, men du er jo... Hør her, mamma. Jeg fyller snart 17, og siden vi allerede har snakket om sex og sånt sammen, så vet jo du at jeg ikke er like uskyldig som du kanskje skulle ønske. Så det toget har gått. Ja, men... Og Jan er den skikkeligste og greiste gutten du kan tenke deg. Og han respekterer meg. På ordentlig. Og han er grei mot alle uansett skjønn. For eksempel så kaller han ingen jente for hore og bitch som alle de andre guttene gjør. Er det noen som gjør det da? Ja. Jeg kan tenke meg at dere kanskje har litt vanskelig for å forstå dette, men det er faktisk ganske vanlig omgangstone på videregående. Pluss slibrige bemerkninger og slutshaming, klyping og klåing og verre ting. Slutshaming? Google litt. Ærlig talt så tror jeg nok at gutter nå er ganske mye råere enn det de var da dere var unge. Jenter også forresten. Mange av jentene godtar det og kaller hverandre for det, bitch og sånne ting. Ikke du, håper jeg. Ikke det hele tatt. Det er jo derfor Jan er så kul. Han er et skikkelig ordentlig menneske som jeg kan snakke og diskutere med om alt mulig, og som forstår en hel masse. Ja, ja, ja. Jan er helt sikkert vidunderlig, men det... Blant annet så forstår han at nei betyr nei. Det har jeg testet. Så han har prøvd seg da? Det er lov å prøve seg. Ja, men hvis han skjønner nei, så skjønner han vel ja også da? Ja, det håper jeg det. Åh! Du gjør det ikke lettere for meg akkurat! Ok, unnskyld. Jeg klarte ikke å la være. Hva synes dere da? Nei... Jeg ser ikke at du vinner noe på å nekte enn dette her, Laila. Da må du nesten låse henne inne også. Ja, eller noen fotlenke med GPS og sykkelbukser med hengelås. Nei. Jan virker jo som et kupp. Tusen takk. Du er hennes beste mamma. Også bilnøklene. Hæ? Ja, Jan har førerkort, men han har ikke bil. Neida, jeg bare tuller. Han har motorsykkel. Motorsykkel? Ja, 25 til Jan da. Tusen takk for hjelpen da, alle sammen. Ha god tur da. Kos deg. Kos deg. Ja, nå er det bra at vi er som en stor familie, ellers hadde dette blitt skikkelig kleint. Men når var det ungdommen begynte å snakke de slik til hverandre i dag? Altså, når var de begynte med det? Ja, du har jo studert dette her. Ja, men for å si det litt enkelt da, så... Det er vel en del filmer og tv-serier som speiler visse amerikanske subkulturer som er hovedinspirasjonskilden. Og så synes norske ungdommer at det er en kul måte å prate på, og så... Jeg tror ikke det stikker noe dypere enn det. Jeg håper ikke det. Men det hjelper jo ikke akkurat norske jenter å vende seg til å bli kalt for horer eller bitches når de vokser opp. Nei. Det gjør ikke noe for de gutta som tror de kan fortsette den holdningen inn i det voksenlivet. Det gjør ikke det med en tjeneste. Jeg tror jeg må ta en liten prat med unga mine, om det er etter hvert. Ja, jeg også. Ja,